I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du bruker oppgaveverktøyet i Teams til å lage en test. Enten så går du på toppen her oppe der det står oppgaver hvis du er inne i et eksisterende team, og så trykker du på opprett, eller du kan gå bort til venstre der det står oppgaver, klikke på oppgaver, og så trykke på opprett. Når du gjør det på denne måten, så må du velge om du skal opprette en test eller en oppgave. Og i denne filmen så skal jo vi titte på hvordan du oppretter en test. Jeg trykker på test. Og det jeg må fortelle nå er hvilket team skal denne testen lages for. Og jeg velger norsk 101 og velger neste. Så må jeg nå trykke på pluss og ny test oppe på toppen her. Om du har lagd flere tester tidligere så kommer de opp her nede. Jeg trykker på ny test. Og det du nå vil oppdage er at dette her er Microsoft Forms. Dette er quizverktøyet i Microsoft Forms. Så jeg kunne like godt åpnet Microsoft Forms, laget quizzen og så hentet den tilbake i Microsoft Teams. Men nå skal vi vise hvordan vi gjør det her. Jeg trykker nå på Add New. Her får jeg valg mellom forskjellige kategorier eller flere spørsmålstyper. Jeg kan lage multiple choice spørsmål. Jeg kan lage tekstspørsmål. Jeg kan trykke på rangering, altså jeg gir denne her fra 1 til 5 stjerner. Du kan sette inn datobasering, for eksempel planlegge et møte. Og vi har også flere alternativer her i forhold til rangering, koble ting sammen. Du kan laste opp filer, og denne siste her, den er i forhold til en graderingsskala fra 1 til 10. Og så har du også en mulighet for utvalg. Nå skal vi titte kjapt på hver og enkelt av de. Først, la oss se på multiple choice. Jeg klikker på multiple choice, og så skriver jeg inn et spørsmål. Da har jeg skrevet inn spørsmålet, hvilke farger finner du i det norske flagget? Og jeg skrev inn gul og rød som et alternativ. Jeg kan trykke på add question, hvis jeg vil legge til en farge til. Jeg skriver blå, og jeg trykker på add question, og legger til grønn. Så kan jeg gå inn og velge det som er det riktige svaret, og da går jeg inn på rød her, og så går jeg bort på denne haken. Jeg kan også gå inn og legge inn en forklarende tekst som forklarer hvorfor dette er det riktige svaret. Dette kan jeg også gjøre med de feil svarene, og det er en veldig god metodikk å faktisk fortelle eleven hvorfor det svaret den har svart er feil, hvis de svarer feil. Jeg skal ikke bruke så mye tid på det akkurat nå, men det jeg skal vise deg er at her er det jo to svar som er riktig. Da må jeg først gå inn og trykke på multiple answers, og så kan jeg få gå inn og også fortelle at blå er riktig. Jeg kan gå inn her og velge required, da må eleven svare på det spørsmålet. Og jeg kan også gå inn her og fortelle hvor mange poeng dette spørsmålet er verdt. Hvis jeg nå skriver inn at det er verdt 1 poeng, så står det på toppen. Hvis jeg går inn og skriver 2 poeng, så er det 2 poeng. Her bør du enten være konsekvent med å ha det samme på hvert spørsmål, eller du må rangere hvor viktig svaret på spørsmålet er i forhold til hvor mange poeng du ønsker å gi på dette spørsmålet. Vi kan også gå her på 3 prikker, og da får vi opp en del alternativer, som at de blir stokket om automatisk, spørsmålsalternativene. Du har her for å skrive inn matteikoner. Subtitles, den klikker du på hvis du vil ha en ekstra forklarende undertekst som du ser her, som du kan skrive inn til spørsmålet. Den siste heter Add Branching, og det er hvis du lager opp trestrukturer. Hvis du svarer dette på dette spørsmålet, så går du videre til dette spørsmålet som det neste. Det kommer jeg ikke til å vise i denne videoen her, men det er en ganske interessant mulighet for å på en måte lage læringsstier basert på de svarene du gir. Da klikker jeg på Add for å få en ny spørsmålstype, og denne gangen så velger jeg tekst. Og da skriver jeg inn et spørsmål, jeg har ikke stor oppfinnsomhet, så jeg tar det samme spørsmålet. Og det som jeg skal skille mellom nå, det er om jeg skal ha et kort svar eller et langsvar. Det velger jeg her nede. Hvis jeg velger langsvar, så må jeg gå inn personlig som lærer og rette dette her manuelt. Men hvis jeg bruker den som heter, som man står på som standard, så kan jeg få til automatisk retting.
Så det jeg gjør, det at jeg skriver inn add answer, og så skriver jeg rød, enter, blå, enter, og så videre i forhold til fargene. Når studentene, elevene skriver inn i tekstruta, så vil de automatisk bli rettet og bli tildelt så mange poeng som du har nevnt her nede. Også her må du trykke på required hvis det et spørsmål de må svare på, og her har vi også muligheten til å trykke på tre prikker. Da får vi matematikk og branching som i stad, men interessant. Dette som heter restrictions, det koblet til matematikkspørsmål. Så hvis du trykker på den, så ser du at det kommer opp valget numbers. Og det som da skjer, det at du får mange muligheter nedover her. Større enn, mindre enn, lik og så videre, mellom. Så du får mange forskjellige muligheter for svaret, men det forutsetter da at det blir ikke det spørsmålet jeg har laget nå. Det som skrives inn, det blir et tall. Da klikker jeg igjen på Add New, og denne gangen skal jeg velge Rating. Jeg trykker på Rating, og så skriver jeg inn et spørsmål. Hvordan vil du vurdere filmen Bambi? Og da det også å gi stjerner som ligger som default her. Jeg velger for eksempel at 5 det beste, og 4 1 det dårligste. Hvis jeg trenger, så kan jeg skrive inn en forklarende tekst hvis det nødvendig her. Jeg kan også velge at det skal være mer enn 5. Jeg kan velge at det skal være 10 stjerner for eksempel. Eller jeg kan gå inn i stedet for stjerner, og så kan jeg velge nummer. Men i dette tilfellet så velger jeg default-løsningen. Jeg velger 5, og jeg velger stjerner. Det gis 2 poeng ved riktig svar, og så kan jeg også gå inn for å bare vise dere det. Hvis jeg går lengst til høyre her, så kan jeg søke etter bilder. Trykker jeg på den, så går jeg og leter etter et bilde. Den søker da i tjenesten Bing, og når jeg har søkt etter Bambi, og så kan jeg eventuelt sette inn et bilde av Bambi, og det skal da være lisensiert med Creative Commons, slik at vi kan bruke det og publisere det. Jeg trykker på Add, og får da opp et bilde av Bambi ved siden av spørsmålet mitt. På denne spørsmålstypen så kan jeg gå inn på disse tre prikkene, og så kan jeg velge det som heter Label, og det for eksempel at du sier at 1 stjerne det dårlig, og at 5 stjerner veldig bra, hvis du føler at du trenger det. Denne kan du slå av og på. Jeg trykker igjen på Add New, og jeg hopper over Date, for den synes jeg ikke noe god selv, og så i stedet så går jeg på den som heter Rangering, og så klikker jeg på den. Da skriver jeg inn et spørsmål, ranger hendelsene i riktig rekkefølge. Og da skal eleven dra i en rekkefølge, og du kan for eksempel legge til en utdypende tekst, som for eksempel nyest øverst og eldst nederst. Når du skriver inn svaralternativene, så må du skrive det inn i riktig rekkefølge. Og her blir det da feil, fordi at det skriver at nyest skal øverst, og da må Vietnamkrigen øverst og Første verdenskrig nederst. Dette blir på en måte fasiten, sånn som eleven skal svare disse alternativene. Da trykker jeg på Add New, og trykker på pil nedover, og så velger jeg Likert. En likerskala brukes ofte for å uttrykke en mening om et utsagn, ofte fra helt enig til helt uenig. På mange måter så ligner den to av de andre alternativene vi har her i Forms. Hvis jeg går inn på, bare for å vise på Add New, så rating mye av det samme. Og så denne som heter Net Promote Score mye av det samme. Så her skal man uttrykke hvor enig man i et utsagn. Da har jeg skrevet inn 2 utsagn knyttet til hva man tenker om lekser. Og jeg har skrevet også en forklarende tekst for å forklare de som skal svare på dette her. Det første utsagnet bør elever slippe lekser? Og så har jeg skrevet inn alternativene helt uenig, uenig, verken eller enig eller helt enig. Det noe jeg har skrevet inn her nå. Og så har jeg skrevet inn disse utsagnene nedover her. Når dette sendes ut til eleven eller studenten, så gir de sitt uttrykk for sin mening. Her nede så står det 2 poeng som jeg skrev inn for alle quizene mine. Det betyr jo egentlig bare at du har gjennomført det. Her kunne det like gjerne stått 0 poeng. Og her bestemmer jeg om den skal være obligatorisk å gjennomføre i quizen eller ikke.
Slike type spørsmål bruker jeg for å kartlegge elevenes meninger for utgangspunkt for diskusjon, eller faktisk å gjøre forandringer. Da klikker jeg på Add New, og nå skal jeg vise deg en som heter Fil Upload. Den kan du bruke hvis du ønsker at elevene dine skal laste opp en fil og vise litt forskjellige muligheter her. Her kan du velge nummer, hvor mange filer de får lov til å laste opp. Her kan du få lov til å velge størrelsen på maks størrelse på filen de skal laste opp. Du bør ikke tenke noe på lagringskapasitet, for det er avklart hos Microsoft. Derimot så kan vi titte her på de tre prikkene, og da kan du trykke her på filtype. Og her kan du bestemme for eksempel at det er bare bilder de kan få laste opp, eller bare videoer, eller videoer og bilder. Så her nede definerer du hvilke filtyper som elevene får lov til å laste opp som besvarelse på denne oppgaven. Da klikker jeg på Add New og trykker på pil oppover, og nå er det Net Promote Score. Det er altså en graderingsskala. Og her skriver jeg hvor sannsynlig er det at vi bruker Teams i din undervisning, og da står det allerede forklaringen her Not Likely eller Extremely Likely. Og her kan du også gå inn og modifisere denne teksten til norsk eller hva du måtte ønske for noe. Du kan også her laste opp bilder hvis det er interessant som skal illustrere spørsmålet. Da jeg er ferdig med spørsmålene mine, da kan det være lurt å gå opp her og prøvekjøre den og trykke på preview. Og på denne her så bør jeg nå bare raskt gå gjennom. Det ser jeg til required på første. Jeg prøver rød og blå. Så går jeg inn og så skriver jeg rød som et alternativ. Men her ser jeg at jeg har gjort en liten feil, for her står det at det må være et nummer. Så her var det en liten feil. Jeg går inn her og rangerer Bambi til 4 stjerner. Så rangerer jeg Vietnamkrigen før Første verdenskrig i bånn. Og så går jeg inn og så sier jeg at fotball er en sport, og så med vilje så svarer jeg feil på klær, på pizza. Her kan jeg laste opp en fil. Jeg finner en eller annen fil som jeg velger å laste opp. Da lastes det opp som svar på denne oppgaven. Og hvor sannsynlig er det for at jeg anbefaler Teams? Jo, det er veldig sannsynlig, så jeg trykker på Team. Hvis jeg har noe feil her nå, så vil jeg få vite det i denne prøvegjennomkjøringen. Trykker på Submit, og da sier den Thanks, og jeg trykker View Results. Her ser jeg hvilket forskjellig i forhold til hva jeg har gått igjennom av de forskjellige spørsmålene. Jeg kan gå tilbake, og da kan jeg gå inn på responses. Dette vi ser nå, det er lærervisninga, så det er bare læreren som ser dette her. Men her får du en fin oversikt over de forskjellige svarene og hva som er svart av denne ene eleven som har svart. Og du kan også eksportere svaret ut til et Excel-dokument, der du får en oversikt over hele klassen. Du kan også klikke her på disse tre prikkene. Da kan du skrive det ut på papir, men du kan også gi en link til andre personer som skal kunne få se på disse svarene, som for eksempel en kollega. Så da kan du kopiere disse svarene og sende dem med lesetilgang til noen andre. Nå skal jeg gjennomføre denne undersøkelsen med mine elever, så nå går jeg inn her, og så velger jeg å slette dette svaret, så ikke dette kommer med når jeg skal sende ut denne spørreundersøkelsen til mine elever. Nå skal jeg vise deg to måter du kan sende ut denne undersøkelsen til elevene på. Det er enten ved å trykke på Share her, og så kan du gå og kopiere den. Kopiere den her. Du kan trykke her for å få en QR-kode som du kan vise fram på skjermen for elevene. Hvis du bruker en HTML-editor, så kan du få en iframe-tag som du kan lime inn i hvem som helst verktøy. Eller du kan trykke her for å få en e-postadresse som du sender ut dette her med link til elevene på e-post. Men kanskje det beste av alt, det er jo å gå inn i Teams og fordele den derfra. Da er jeg tilbake i Teams. Jeg går inn på, trykker på knappen oppgaver. Jeg går inn på opprett. Jeg velger test. Som du vil nå se, så velger jeg nå hvor den skal legges inn. Jeg velger teamet mitt og trykker på neste. Og her finner jeg inn allmennkvisten som jeg akkurat laget, og så trykker jeg på neste.
Og da har jeg kommet inn i testverktøyet, der jeg kan skrive inn en utvidende instruksjon for gjennomføringen av quizzen. Jeg kan gå ned og sende det ut til ett team, men jeg kan også velge å sende det ut til flere team, hvis jeg ønsker det samtidig. Jeg kan velge om jeg skal sende det til hele klassen, eller jeg kan gå ut og velge ut enkeltelever. Jeg kan gå inn her på dato, og velge dato når denne her skal leveres. Jeg kan gå ut her og velge et annet klokkeslett enn det som står der opprinnelig, hvis jeg måtte ønske det. Og så, når jeg ferdig med det, så kan jeg enten lagre dette her, eller så trykker jeg på tilordn for å sende ut dette til elevene mine. Da skal vi se på hvordan det ser ut når svarene har kommet inn. Som dere ser så har en student levert inn. Jeg har gått inn på oppgaver og trykker meg inn på selve oppgaven. Og så går jeg på innlevert, og da får jeg Stine sin innlevering. Det jeg får her nå, det er at jeg kan gå gjennom alle svarene hennes nedover i quizzen. Jeg kan også gå inn på spørsmålsnivå, der jeg kan gå gjennom ett og ett spørsmål ved å bla meg gjennom spørsmålene. Og jeg kan gå inn og skrive kommentarer på inntil 1000 tegn, i forhold til hver enkelt oppgave, hvis jeg vil personlig tilbakemelding, som selvfølgelig er veldig lurt. Og hvis jeg er på personer her, så kan jeg dra på en drop-down-meny og få fram flere personer og gå for å rette neste oppgave. Nå er det bare én innlevering hos meg. Eller jeg kunne trykket her på pil til høyre, for så igjen å gi tilbakemeldinger. Ønsker jeg å gi tilbakemelding på hele quizzen? Ja, da går jeg her og trykker på for å gi en tilbakemelding til Stine. Her kan jeg se at det er ikke rart at Stine hadde litt feil, for hun brukte bare 29 sekunder på å gjennomføre hele quizzen. Jeg håper vi med dette har gitt en liten innføring til hvordan quizverktøyet fungerer i Forms/Teams.